Arendalsuka, hva har det vært, og hva er det, og hva kommer det til å bli? Altså, det er jo kalt for demokratiets dansegulv, og det som er helt fenomenalt er jo at det er blitt en møteplass for så veldig mye. Og jeg er jo spesielt glad i Arendalsuka Ung, der du har veldig mange ungdom som kommer og engasjerer seg i det samfunnet som en gang de skal ta over, etter oss som ikke har gjort det så bra. Og så har du veldig mye fra det frivillige Norge, som er en kraft i dette landet. Du har politikk, du har media, du har næringsliv. Det blir en slags mylder av folk som møter hverandre her i Arendal. Jeg registrerer at det er ganske topptungt med organisasjoner og Oslo-Gryta, men er distriktene flinke nok til å komme hit og selge seg? Ja, oftere og oftere, og vi ser jo at kommune-Norge er sterkt representert etter hvert. Det frivillige Norge fra ulike sider av landet kommer, men du har nok rett i at i utgangspunktet så var det mer Oslo-tungt enn det er i dag, men nettopp det at også distriktene er sterkere representert, det har styrket Arendalsuka. Det er å håpe at vi kan ha like korte linjer som vi har nå, men det er jo fantastisk at en væremannsen kan gå til ministeren eller statssekretæren eller til Harald Stanghelle og si hei. Ja, bortsett fra den siste, så må jeg jo si at akkurat de korte linjene er jo en kvalitet for det norske samfunnet, og samtidig så ser vi at det er færre og færre plasser der det er mulig, og nettopp det har jo Arendalsuka fått rykte på seg, og det er et sant rykte at her er linjene veldig korte. Her kan du gå inn på et møte der en statsråd er i panelet, og du får veksle noen ord, du får stille et spørsmål, du får ta opp problemene dine, og alle de som sier at det bare topper som er, de glemmer alle de som stiller spørsmål eller som tar opp ting og problemer de har med toppfolkene. Og bare det å stille et spørsmål, det har en egenverdi, det vet jo vi som journalister.